dette til Pizzeria til gratisnummer 3. Til Sirkil Pekov, han er spittet litt sånn at det er noe bare med plass. Vi ser det på noen gjestemmer, og vi begynner å ha faktisk drøst, og vi skal ikke begynne å legge det rundt akkordet, så vi har vist at du får tjekke i vei og møte dem. Subtil pekvåte, som er sikkert noen hjemplassering, kunne vi ha neppe, sånn at du får råd i å spitte av ikke det siste matchet jeg har sett på det. Alek Pablo Vekares, oppski posisjon, vi vil sette en skade for. Paula Mange, Ekti Båge, Paradiso Fokkander, Spitze, for Magic Day, der er Arne Svannatte, Jan Bum, Subtil Pekko, Magic, det er Velafone, Pablo, de Kares, der er Abenby Ribo, nummer 1, Admiral Ast og Oscar de la Rouge. Vi kan jo også se noen promigrasje, vi kan tenke de la Kost, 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 Magic Day, som er oppe, og vi kan tenke de la Kost, og vi kan tenke de la Kost, de la Kost, 5 Miracle Blocker, han får det inside, innan av andre spits, Paradiso Fox for Magic Day, når jeg har blitt fornatte de Bobo for Miracle Blocker, og så er det closing in from behind now. This lad's career in a way.